Hallo sammen, og velkommen til en ny video. Altså, jeg sitter et helt annet sted. Jeg sitter faktisk i senga mi, fordi jeg følte at jeg trengte en forandring i hvert fall én video, for jeg sitter på samme sted hele tiden. Ikke at dette er noe bra spot å sitte i, men jeg bare følte for å sitte i senga, da, fordi... Ja, jeg er litt lat da, kanskje. Ok, så i dag så skal jeg lage en litt sånn... Hva skal jeg si? Litt annerledes, litt mainstream, litt... Den er litt mainstream, men jeg tror ikke så mange har laget akkurat denne type video da. Akkurat dette. Bare si hva du skal ha, ok, ja, greit. Jeg skal ha det verste med å være jente. Jeg skal fortelle dere det verste tingene med å være jente. Noe som jeg ønsker at jeg aldri liksom... At jeg liksom aldri hadde... Jesus, it's so hard for me to talk right now. Ok, så unnskyld for at liksom denne siden er sånn... Men det er fordi det er et vindu der. Det er liksom enten her eller der jeg satt. Hvor jeg kan filme, så ja. Åh, beklager for fokusen. Jeg kan ikke ha på autofokus, for da lager jeg noen trommelyd. Og jeg er veldig, sitter litt sånn her, akkurat hvor jeg sitter nå. Det får bare gå. Alt kan ikke være perfekt heller. Så yeah, let's go. Alt dette er ikke sånn at det er sykt ille. Men det er ting jenter bare gjør da. At det kanskje er litt ille noen ganger. Det fleste er ganske ræva ting. Nummer 1 nå. Men... Den trenger jeg egentlig å si så mye mer. Alle gutter der ute, you are so lucky. Du får mensen, ikke bare det at det kommer blod strømmende ut av, men du får vondt i magen, eller i hvert fall mange får vondt i magen eller ryggen. Det er smerter, det er kramper, det er vondt. Humøret ditt, å fy søren, jeg vil ikke snakke om. Men heldigvis for meg så har ikke jeg veldig sånn tær humør når jeg har mensen. Det er egentlig hele tiden. Du får et ekstremt ukontrollert humør, og følelsene dine er... Du kan tenke deg en sånn dumpehusk da. Sånn går det. Men en ting som er bra, er at når du får mensen så vet du en ting, og det er at du ikke er preggy. Og det er ganske ordentlig å vite, synes jeg da. Jeg synes også at mensen kan være flott, fordi du har en unnskyldning til å spise litt rann med godteri. Nummer 2! Følelser. Altså, jeg vet at det er veldig mange gutter som også er veldig følsomme, men trust me, når det gjelder jenter, ja, Jesus Christ, det er ikke bare bare. Jenter har følelser som enten er her nede, de bryr seg ikke noen ting, eller her oppe. Det er ikke noe forskjell mellom de to stegene her. Og det som er da, er at hvis en gutt kødder med følelsene til en jente som er veldig følsom, stakkars deg, du vil ikke være i dine fotspor, sa jeg det gærent. Ingen vil være i dine fotspor, da. Mange av dere gutter der ute har sikkert opplevd det, at dere har såret en jente, eller dere har tullet med følelsene til en jente, eller dere har vært en dust, rett og slett. Og tror du denne jenta blir glad? Nei. Trust me, gutter og jenter, det blir ikke bedre. Men mener du skaffer deg en perfekt type, og ingenting er gærent, da er det bra. Stress! Hår og sminke, og i det hele tatt skjønnhet, det er positivt og negativt. Det er positivt fordi du får gjøre akkurat det du vil med ansiktet ditt, du kan sminke deg, kose deg, og det er så tilfredsstillende å bare sitte og sminke seg i evigheter. Men det er negativt fordi, som regel, hvis du skal ut, så må du sminke deg. Jeg er ikke en person som bryr meg så mye om jeg skal sminke meg eller ikke, men det er litt stress da hvis du skal i bursdag, og så, sminka. Og så har vi håret da. Det er digg å kunne forandre på det, fikse på det, flette det og sånn der. Men vaske, tørking, hårkur, balsam, shampoo, farging, lilla shampoo, klipping, altså it's a lot of money, you know, og mye tid. Bruker så lang tid på det håret mitt når jeg skal dusje det, fordi jeg både skal ha i lilla shampoo, og det skal stå i, det bruker jeg å ha i fra en halvtime til en time. Det tar litt tid. Så kanskje jeg tar en Olaplex behandling. Eller altså sånn hjemmekur. Det tar sånn 20 minutter, kanskje kvart til 20 minutter. Så er det i dusjen, og så er det å ta balsam. Og det skal jo stå i kanskje sånn 1 minutt, 2 minutter. Vaske kroppen, ikke sant? Og så, det er ikke det, vet du. Kommer ut av dusjen. Åh, shit, håret mitt er vått, jeg kan ikke legge meg enda. Må vente til det tørker litt sånn halvveis da. Tar i Moroccanoil som jeg gjør. Og så litt sånn til det halvbløtt, så jeg endelig kan føle det. Og så... Da er det noe. Så ja, jeg kjenner jeg gleder meg litt til sommeren, hvor jeg bare kan gå ut i lufta og bare... Vind tar over håret mitt. Gjør det tørt, gjør det bra. Gjør det også, ja. Puttro! Vi må passe på ryktet vårt, og det er kjipt. Jenter har veldig lett for å få et dårlig rykte i forhold til hva gutter får. Er en jente litt sløttig, eller er en jente... Går en jente med litt for kort kopp?
toppkrise! Da er det andre verdenskrig igjen, vet du. Jenter må liksom tilpasse seg ting hele tiden, med mindre du kan, da. Liksom, gjør hva du vil. Men det er jo som regel så bryr de fleste jenter seg om ryktet sitt, og ikke vil ikke bli dårlig likt. Så ja, det er veldig kjipt at det er sånn der, at gutter ikke trenger å gjøre det samme, føler jeg. Vi må liksom passe på hele tiden, og det er sykt stress, fordi... Tinko! Vi har veldig lett for å bli kalt en hore. Det er... Altså, gutter bruker det hele tiden. Gutter og jenter, selvfølgelig. Men det er sånn... Fy søren, du er en hore. Eller, sjekk hun der, hun går med den toppen. Hun er hore, eller... Åh, fy søren, hun skrev som en hore. Det er sånn... Hore blir brukt hele tiden, og når skal det ta slutt? Jeg vet ikke. Jeg håper snart. Hore er en person som selger sex. Det tviler jeg på at mange av de, kanskje du, har kalt hore da. Eller som kanskje jeg har kalt en gang. Jenter har veldig lett for å få på seg det ryktet der om å være hore. Og det er så kjipt, fordi med mindre du ikke har selgt sex, så har du ikke hore. Seis. Jenter har det presset på seg da, og det er så kjipt. For å trene, for å se bra ut. Eller spise sunt for å se bra ut. Altså, jenter har fått det presset, føler jeg, mest. Altså, gutter gjør det jo, de jo. Det er liksom blitt veldig uakseptabelt, eller være kraftig. Det synes jeg også er litt teit, fordi jenter har så ekstremt mye kroppspress på seg. Og fy søren, kan vi bare ta det han har kastet i søpla med en gang? Jenta mi, du er pen akkurat som du er, og ingen er som deg. Vær fornøyd med det, og ikke bry deg om hva alle syns. Synes en at du har en veldig stor valk, så drit i det. Sleng valken i trynet på den, liksom. Åh, det er så irriterende. Altså, jenter er så slemme mot hverandre, og gutter er så dømmende over jenter. Det er sånn, chill, shitty. Det er en ting jenter kan bli, som ikke gutter kan. Og det er å være preggy eller gravid. Det er også, det er både en fordel, selvfølgelig er det en veldig stor fordel, men det er en veldig stor ulempe også. For det første, jeg har ikke vært gravid, så jeg vet ikke, men jeg har jo hørt fra moren min og andre mødre at det er forferdelig vondt. Både i svangerskapet, det er veldig mye humørsvingning opp og ned, du er veldig kvalm, du har veldig vondt i magen, sånne ting, og det gjør vondt når du føder deg en ungen. Og det er også veldig, en veldig ulempe hvis du er ung og har kjæreste og blitt smelt på tjuka. Det er ikke så kult. Det hadde ikke jeg synes hadde vært kult å få. Men selvfølgelig er det en veldig stor fordel for å få barn. Det er jo så koselig, og det er jo det beste noen har gjort med livet sitt, å få en unge, tror jeg. Siste ting, og det er nummer 8, så... Og det er shaving av hår. Trenger jeg å si så mye mer. Disse, de skal være glatte når du skal på strand eller av gym. Disse, æsj, har jenter hår under armene. Denne, nei, den skal være skjev av denne, vet du. Og så har vi jo denne. Ja, det får du gjøre som du vil med, det bruker jeg meg om. Eller jeg håper ikke folk bryr seg så veldig om det, men... Ja... Bikinilinja, den skal være glatt den også. Hei, det tar veldig mye tid. Det er veldig irriterende å måtte gjøre det. Det gjør vondt hvis du kutter deg. Det koster mye penger på barberhøvel og blader. Barberskum koster penger. Jeg har ikke tid til å stå og skjeve alle deler av kroppen min hele tiden. Selvfølgelig er det veldig deilig å ikke ha hår. Men det er jo ille, fordi gutter har det også. Men de pleier å skjeve kanskje noen ting, men de pleier å la beina... Hårbeina vokser, og armhulene vokser, og sånne ting. Det kan ikke vi. Ikke at vi får så mye børteskjegg, men ja. Så, det her var den herrende lille, eller lange videoen med ting som er ille med å være jente, eller verste tingene med å være jente. Hvis du er enig, eller har noen flere ting som er veldig ille med å være jente, så gjerne legg det nedenfor. Og jeg håper ikke at noen tok det her negativt, fordi, eller tok noe av det jeg sa negativt på en negativ måte, fordi det er ikke det jeg mener med det her. Jeg bare vil være litt morsom og slenge med noen ting. Og prøve å få det her til å ikke være så ille. Nei, det her funker ikke. Ja, jeg lagde videoen i hvert fall. Så jeg håper dere likte videoen, og hvis dere gjorde det, så gjerne inn en thumbs up. Jeg setter veldig stor pris på om dere gir en thumbs up, for da ser jeg om folk liker sånne her type videoer eller ikke. Så ja, tusen takk for at du så på videoen, og så snakkes vi i min neste video. Hei da! Ha, jeg står i rumpa.